Vet du hva? Etter at jeg fikk barn, så står jeg og roper ting jeg aldri ropte før. Jeg tar meg selv og roper ting som Ikke slikk på bilen! Kutt ut! Ta på deg buksa, vi på Kiwi. Vær sånn, for snill. Hvem det som har puttet brødskive DVD-spilleren til pappa? Hvem? Ikke putt penger i tisen. Ta ut de pengene nå. Jeg sa aldri sånne ting før. Aldri. Og så du så redd for at ting skal skje, vet du. Men nå jo de 3 og 6. Endelig kan de apekatene sitte og se på fantorangen uten å velve ut av sofaen og skalle i huet i gulvet, da. Med unntak. Jeg tenkte jeg skulle gå i dusjen, da. For det skal man jo gjøre en gang iblant. Jeg står i dusjen, da, så hører jeg 6-åringer roper Pappa! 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 Og jeg ut av dusjkabinettet, full av vann, ut i gangen. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Pappa, prærien, det var jaktmarkene til indianerne. Og det var alt, eller? Ja, hva var det jeg skulle si? Det er som å bo sammen med sånn harskompis. Og sier sånne rare ting. Du vet, sånne folk som røyker bøtte hver dag, som sier sånn, Christer! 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 Ja, hva det? Jeg husker ikke. Samme. Og datteren min 3 år nå da, endelig gør det å slutte med bleie, helvete. Jeg var så lei av en dritinga, altså. Jeg ble sånn, slutt, slutt og bæsj på deg, slutt. Kutt ut. Hvor gammel er du? 2. Kutt ut. Litt urimelig, kanskje, men... Satte kompromiss og sier, hør nå, ok, hør nå, vennen min. Hvis du sier ifra når du kjenner at du må bæsje, så rekker vi å gå på do. Og hvis du klarer det, så skal du få en overraskelse. Ok? Hva sa pappa nå? Ja. Nei. Hva sa pappa nå? Hvis du sier faen når jeg skal bæsje... Nei! Hvis du sier fra når du kjenner at du må på do, så rekker vi å gå dit. Og hvis du klarer det, skal du få overraskelse. Tommel opp, high five. Så sitter vi og spiser middag, plutselig sitter som ved bordet. Se, hva du gjør for noe nå? En overraskelse. Før! Ikke midt i! Og hun står fremdeles opp klokka 6 om morgenen, altså, hva faen? Hva det hun skal rekke? Hver morgen så kommer hun inn ved siden av senga med sånn alt for seg pyjamas. Og står og ser på meg og sier, pappa, pappa, stå opp, pappa, pappa, leke, pappa, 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 stå opp, poke, poke, poke. Pappa, pappa, stå opp, pappa. Tar dyna sånn, pappa, pappa, stå opp. Du kan ikke bli sur her, sant? Så du må bare stå opp og... Pappa, stå opp. Pappa, leke. Jeg skal ta så jævlig hevn når hun blir 14 år gammel. Fy faen, hun skal få igjen. Jeg skal stå hver dag klokka 6 om morgenen i en svær rosa One Piece. Med sånn fotballhorn. Pappa, leke! Pappa, leke, Teletubbies! Tusen takk for meg.